Da er vi jo på oppgave 9. Lag noen regulære mangekanter ved å bruke regulær mangekant-knappen. Det er den vi har her. Regulær, det betyr at siden like lang og vinklene like store i en mangekant. Så når vi lager en regulær mangekant, så trykker vi først en gang, og så en gang til. Og så forteller vi hvor mange hjørner vil vi ha i mangekanten. Og nå kan vi jo godta 4, ok. Og da får vi et kvadrat her. Alle siden like lang, og alle vinklene 90. Vi kan fortsette, vi kan lage en femkant. 5, ok. Og en sekskant. Vi kan også lage en tolvkant. Ser etter hvert som antall hjørner økes, så begynner vi å nærme oss noe, en sirkel. Det var oppgave 9. Lagre den.